Ja, vi forstår hans veier bedre enn det er. Jeg har et herlig ord her i da Markus de, det Matteus kapittel. Det står det at eh, deretter førte de til ham en som var besatt, som var blind og stum. Jesus helbredet ham slik at den stumme kunne tale eh, og se. Hele folkemengden ble slått av undring og sa. Han skulle vel ikke være Davids sønn? Men da fariseerne hørte det, sa de.: Det er ved Belsebull de onde ånder fyrster, at han driver de onde ånder ut. Men Jesus visste hva de tenkte, og sa til dem.: Hvert rike som ligger i strid med seg selv, blir ikke blir lagt øde, og ingen by og ikke noe hjem som ligger i strid med seg selv, vil bli stående. Dersom nå Satan driver Satan ut, da er jo eh, han kommet i strid med seg selv. Hvordan kan det riket hans da bli stående? Og dersom det nå er ved Belsebul, hjelp, jeg driver de onde ånder ut. Ved hvilk, hvem er det deres egne sønner driver dem ut? Derfor skal de dømme dere. Men er det ved Guds ånd jeg driver ut de onde ånder? Da er jo Guds rike kommet til dere. «Og, Eller hvordan kan noen gå inn i Den sterkes hus og røve hans eiendeler, om han ikke først har bundet Den sterke? Da først kan han plyndre hans hus. Den som ikke er med meg, er imot meg, og den som ikke samler med meg, han sprer. Vi vet det, at Gud så sier klart og tydelig at uh, tyven, han har kommet bare for å stjele myrde og ødelegge. Hvem er tyven? Jo, det er selvfølgelig djevelen, det er Satan. Og Jesus han kom for at vi skulle ha liv i overflod av liv. Så du har disse to kreftene som da kjemper om da-innflytelse. Jesus har jo vunnet seier da på korset, men allikevel så okkuperer da djevelen denne jorda. Og det er derfor det at det er så viktig da med bønn. Og åndelig krigføring, slik at vi kan binde opp den sterke. Det er derfor Jesus sier det i eh, Matteus 16. kapittel, hvor han snakker om at eh, dødsrikets porter skal ikke ha makt over min menighet. Så det som holder igjen, ondskapen, for at Antikrist skal komme på banen i verden, det er nettopp at Guds menighet ber, og at det er en del kristne som er opptatt av med dette med åndelig krigføring. Ved at vi ber. Vi vet at alt har med bønn å gjøre. Uten bønn så blir vi ikke stående, for å si det sånn. Og det, det merker man jo sjøl når man står i en tjeneste som vi gjør. Jeg kan oppleve motløshet. Jeg kan oppleve at depresjon prøver å ta tak i meg osv. Men gjennom da bønn og proklamasjon av Guds ord og Guds løfter, så binder jeg den sterke. Jeg binder opp disse åndsmaktene, slik at de da ikke har noen effekt på meg eller for å si det sånn mitt hus. For et hus som ligger i strid med seg selv, kan da ikke bli stående. Og det er derfor jeg sier det til deg, at kanskje du sliter med depresjon. Du sliter kanskje med motløshet, du sliter med frykt eller fortvilelse. Og da er det viktig at du oppsøker andre kristne og ber da sammen med dem at du har et bønnefellesskap. For det er noen ganger at vi føler denne avmakten. At vi, har, at vi trenger bønnestøtte for å si det Sånn Sånn er det med meg. Sånn er det med oss alle. Eh, og da er det godt at, uh, vi kan ta en, at jeg kan ta en telefon til en av mine forbedre eh, og, og be da om forbønn og si nå trenger jeg forbønn. Og jeg trenger noen som da ber sammen med meg. Slik at vi kan binde opp den sterke. Hvem er den sterke? Jo, det er selvfølgelig den onde. Han er den sterke. Vi ser det, hans dominans i denne verden. Så ser vi at Satan, han har faret ned, står det i stor vrede, for han vet han har kort tid igjen. Det er derfor han raser som aldri før. Det er derfor du ser ting eh, akselerer i en voldsom fart nå. Jeg bare reflekterte over det. Hva har skjedd liksom, de 16 årene som vi har vært på lufta? Jo, det har vært en akselerasjon av synd, av ugudelighet. Vi så det i 2009, så kom den nye ekteskapsloven som definerer ekteskapet på en helt annen måte enn det som Bibelen definerer med mann og, mann og kvinne og eh, den kjernefamilien. Og da da så vi også da i 2012 så forandret man også Grunnloven til at Norge ikke lenger da er et kristent land. Men nå er vi et sekulært land og bygger på et flerkulturelt samfunn. Og vi ser da hvordan dette går da utover bakke Vi ser også selvfølgelig abort. I morgen så er det jo kvinnedagen. Og jeg er så glad for det at min kone ikke går i 8. mars-tog, liksom. I kvinnetog. Og støtter feministene og støtter Jesabelsson. For det er Jesabelsson som, som står for den 8. mars. Men min kone, sammen med andre kvinner, de har Waken opp det bordet på Visjon Gjessegård, hvor de virkelig Driver med åndelig krigføring og setter folk i frihet. Halleluja. Så det er jeg veldig, for å si det, veldig stolt av at jeg har en kone Amen, som ikke er, har en Jesabels ånd i seg, jeg skjønner du men men som har en, en gudsfrykt i seg, og som kjemper da troens kamp. Vi kan gå og demonstrere i et tog, men hør her det har overhodet ingen effekt. Effekten, når vi skal binde den sterke, når vi skal se en forandring også i Norge, så må det bønn til. En vekkelsens ild og brann til. Så jeg bare oppfordrer deg til at du går inn i åndeverdenen, halleluja, sammen med andre troende, og ber ut Guds ord, ber ut Guds løfter. Fordi det er bare ved Herrens ånd som da den sterke da blir bundet. Det er det Jesus sier klart og tydelig. Han sier, Men er det ved Guds ånd? Jeg driver de onde ånder ut. Da er jo Guds rike kommet til dere. Og Det er derfor vi tror på bønnen her på Visjon Norge også. Det er derfor vi har Koldstone-troppe hver eneste dag, for å be for mennesker. For at du skal komme da ut i en frihet. Frihet! Fra eh, djevelen og hans demoner og hans undertrykkende ånder i Jesu Jesuna. Gud helbreder en her nå på høyre øye, så ta imot utfrielse her nå i Jesu Kristi navn. Du har tåkesyn på det høyre øyet, men Jesus han helbreder akkurat her nå. I kraft av blodet til Gogatakorset, Jesu Kristian Asareren, sa. Det er en, en, en mann her som har brokk, eh, og som du er plaga med. Men i Jesu navn så må det brokket der vike akkurat nå. Ved Jesus sår så har du fått legedom fra det brokket, så ta imot utfrielse akkurat nå. Fordi det er legedom ved Jesu Kristis sår. Halleluja. Jeg bare takker deg for det. Jesus Kristus, for det at du er Herre, du er den som helbreder syke. Akkurat nå i denne stund, Herre, så kan vi bare sette vår lit til deg. Eh, problem med, med, med skuldra her. Eh, på høyre, høyre side som du har eh, har eh, har slått den skuldra. Eh, du har detti og, og slått den voldsomt, og du har gått med store smerter i tre uker. Men i Jesu navn, så kommer Guds kraft over deg nå, og vær helbredet i Jesu Kristi og Nazareens navn. Takk, Herre, for det at du gjør under, og du gjør mirakler, nå og du berører mennesker fra topp til tå to, i Jesu Kristi navn. Ta imot utfrielse nå. Amen. Da skal vi få litt musikk her igjen og eh, kjempebra at du om du om ikke er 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 en en partner bli en partner bli med Visjon Norge eh, for det Det så viktig. Eh, det er bare ved at vi t står sammen, tror på Herren, at vi får ut av de gode nyhetene om Jesus Kristus. Eller kanskje du bare kjenner det at ok, jeg vippser inn en 500 kroner i kveld, eller jeg vippser inn 200 kroner, eller jeg vippser inn 1000 kroner Vips, så er det eh, inne ut av din konto, inn på Visjon Norges konto, og så merker du da velsignelsen som kommer, for det at du har gitt inn til Guds rike. Vi får litt musikk, og så hører vi fra deg. Ja, Da er vi tilbake i studio her. Og vi har gått over da fra det med naturmedisin og kosttilskudd og sånn, til da eh, evangeliet. For det at vi har tro at Gud har omsorg for både ånd, sjel og kropp. Med meg her så har jeg noen partnere vet du, fra Sandnes. Reidun og Arnold eh, Christoffersen, velkommen skal dere være. Ja. Takk for det. Ja. Vi er jo så takknemlige for, for den jobben dere har gjort. Og du har jo drevet kristen bokhandel ja. i Sandnes hvor mange år, da? 33 år. Ja, Og så har du blitt pensjonist. Ja. Nesten. Ja. ja. Så nå er jeg fri fra butikken. Og så. Men dere står på å reise med evangeliet. Og. Ja. Arnold, du har jo begynt å studere hebraisk. Liksom, på ja, dine, litt. På dine voksne år ja. også. Ja. ja, Men dere brenner fortsatt for Selvfølgelig evangeliet, og at folk skal bli frelst. Ja, og. Ja, ja. Men du er jo stadig i Pakistan og, ja, i... eh, og forkynner evangeliet der. Og, ja, ja. ja. Det var nesten så, så eh, Vi har ikke hytte, men så var det ei som sa det til meg, Reidun, du har hytte. Du har hytte i mange forskjellige land, du. Ja. Ikke sant? I Afrika og Pakistan og Israel og Ja. Yeah. Så du kan bare reise i hyttene dine. Og det er jo veldig greit å bare komme til hyttene og så reise hjem, hjem igjen til mi hytte. Yeah. <laughs> så alt det vi har, det er bare et lite lån, og vi kan uh, kose oss med det. Mm -hmm. Men uh, det er interessant å se at uh, vi kan bare forvalte tingene på en fin måte. Mm -hmm. og... Eh, nå nettopp så måtte vi kjøpe eh, en ny bil, altså. For vi krasja vårs sist oh. gang vi kom ifra Oslo. Vi ja. hadde mest kommet hjem til Vikeså så, så klokka ett på natta, så, så var det han som kjørte. Men, og det var litt løye hvordan skulle det med oss. For dette, jeg hadde kjørt i kronen mest fra Oslo til Vikeså. I, for, ja, med Bjerkreim, Og så sier jeg til han, 'Har du lyst til å kjøre litt, for nå begynner jeg å bli trøtt?' Og så sier jeg, 'Jeg er opplagt til å kjøre.' Og så, så stoppet vi bilen, og sånn, og så sier jeg til han, 'Jeg hoppet baki.' Og det har jeg ikke gjort på 50 år. Ja, så og Så set... ja, jeg du hoppet baki og la deg? Ja, jeg setter meg bak og tok et teppe på meg og liksom en pute. Og så... Og så eh, kjørte vi det var bare 20 minutter. I og så, når jeg så det, så der, var jeg så salig. Vi hadde fin musikk, og vi hadde gode samtaler. Og jeg kikket ut som om det var mye vind og sånn. Da var klokka ett på natta. Og så plutselig så sovner jeg av et øyeblikk. Og da hørte jeg Oi, kommer det ei bombe nå? Og så våkner jeg til liv. Og da ser jeg at bilen hadde jo mest, Den hadde hoppet på andre siden av veien, og voldsom røyk. Så bilen sto stille, og jeg fikk hoppe ut. Men framme der jeg skulle sitte, var helt krasja. Wow. Og jeg ropte, Arnold, 'Arnold, kom til Gud'. 'Ja, men jeg kommer meg ut', sier han. Så fikk han ta setet bak, og så fikk han komme ut. Og vi blei berga. Og jeg blei berga. Mm. Etterpå så, kom, det var jo et på noe, Etterpå så kom ambulansen og politiet. Og vet du hva? Vi kunne bare feste der oppe. Altså, Vi var så glade, og politiet, ambulansen. Ingen ville gå hjem. Vi venta på en veihjelp som skulle komme. Men, men oppi det hele så var det en svær glede som ja. vi sto i. Ja. Så hvordan skjedde det? Hadde du sovna, du òg? Nei. Nei. Uh... Det var kanskje en, et lite sekunds uoppmerksomhet. For det at uh, fartsgrensa ble, ble akkurat opphevet. Og så trykker jeg på Jeg hadde sett på et ton speeder i mitt knapp. Og så skulle jeg øke farten opp til 80. Så trykte jeg på den. Og det lille øyeblikket der. Og så var det ikke lys i lyktestolpene langs veien. Mm. Og dermed så smalt jeg rett i autovernet. Wow! Og så, øh, så kom denne her øh, airbagen rett i fjeset på meg og slo meg i svime. Oh, så steinte bilen over veien, da. Eller ble, ble kasta av krafta fra autovernet og så over veien. Ja. Så den blei totalvrak. Wow. Men så var det det at vi fant oss en ny bil. Og Etter ei stund. Men så var det det at plutselig så Uh, var det ei av jentene skulle reise til Kristiansand, så sier han til et takk. Bilen min. Det var mest før han hadde kjørt den sjøl. Så sa jeg bare ta bilen min uh, ned til Kristiansand. Men det som jeg ble litt oppmuntra At det vi har, altså lån det ut. altså La andre òg få være med og forvalte det. Ja. Hmm. Det, det inspirerer meg litt. altså, liksom, nå har jeg kjøpt meg bil, det er min bil! Men, men altså, jeg vil si til dere som hører eh, Dere har barn og barnebarn. Barn. Vær litt rause. Yeah. Vær litt rause på det du har, yeah. Du, sånn at du kan velsigne eh, barn og barnebarn og, barn og alt, og andre òg. Hvem kan jeg velsigne på å låne det jeg har? Ja. Yeah. Ja, Så hva skjedde med den bilen? Skjedde det noe med den nye bilen òg? Nei. Den, nei. nei den, den, den har vi nettopp fått. nå fra et okay. par siden. Ja, Den ja. har vi fått og den har vi bedt for. Blod og beskyttelse. Okay. <laughs> ja. Men det var noe i det også. På et øyeblikk så Og at jeg, hva som var i den hellige ånd, at jeg hørte den stemmen, satte jeg bak. Likevel hadde jeg fått hele støyden. Wow. Så, så jeg hørte bare høyk opp bak og sette meg og ja. Men det er jo som Salme, Salmenes bok sier, at mange er den rettferdiges ulykker, men Herren utfrir ham av dem alle. Det er jo fantastisk. Ja, ja. For når jeg var liten, så, så vokste jeg opp på Solastranden. Og så var det lyn og tårnevær. Og jeg vet ikke om jeg hører så mye lyn og tårnevær nå. men det var... Før når jeg var unge, når nå, nå det begynte å lyne, så sa mor til at nå må du bare telle hvor langt det kommer fra for Braga. Hvis det, at det, det gikk en lang stund, så var det langt vekk ifra seg. Men, men så mange ganger i livet så kan det føles at det er lyn lynet der. Torden. Det er mye vanskeligheter. Men så tenker jeg. Tenk at etter vanskeligheter så blir det nytt nivå. Det blir ny tid etter en vanskelighet. Ja. Så det inspirerer meg. Ja, ja, hva okay, er neste godt som kommer etter tårnevær og lyn og alt dette? Da, det, det, ikke sant? Så vi visste det mange, at når lyn kommer, og tården, at det blir gjerne fint vær. Mm. Det blir finere vær. Etterpå. Ja. Ja. Så derfor sola. trenger vi litt lyn og torden i livet vårt! <laughs> ja, altså, Vi må ikke bli helt forskrekka når lynet kommer. Ja. Men, men tenk på det at når lynet kom og tordenen, ja. da begynte folk å be. Mm. Da ble de litt redde, for da var de, ikke, de hadde, kunne ikke ha kontrollen da. Da ja. vi var unge, tenkte vi at det, ja, ja, nå, nå må folk å be. Nå, nå trenger vi ut! For at det kan slå ned både her og der. Vi trenger jo å be hele tida. Ja. Ja. Ikke bare når det <laughs> torder og, nei, nei, og nei, lyner. Nei, også å be hele dagene. Amen. Mm -hmm. Ja. Og jeg sa til I går når jeg gikk og la meg, så, så sa jeg Hellig Ånd. «Gud, "'Nå trenger jeg å bli vekk til klokka seks i dag, mås, for vi skal kjøre til Drammen.' 'Å Å, herlighet', klokka seks.' Så tenkte jeg. Herlighet. 'Jo, der vekket han meg opp.' Jo, ja. det var kjært. 'Tusen takk', sa jeg. 'Nå er ja. jeg våken.' Så nå bare er det opp og av gårde. Så bra. Ja. Yes, så hva gjør pensjonistene, da, Arnold? Ja, det er litt av hvert. Nå var vi nettopp i Israel en tur. Mm. Og nå skal hun til Pakistan. Ja. Så ja. ja. Så dere er aktive ja. pensjonister. Ja. Og så er vi jo aktive i menigheten hjemme. Mm. Og med unger og barnebarn og Og det hele. Ja. Så dere er opptatt? Veldig ja. ja. opptatt. Ja. Ja, men så dere brenner for evangeliet? Ja. Mm -hmm. Ja, dele av det vi har eh, opplevd å eh, lese Guds ord, altså eh, det, det vil jeg si altså at ifra jeg var liten av, så har jeg øvd meg på Guds ord. Og mi mormor, hver gang vi fylte året, så hadde hun et skriftsted hun ga oss. Og da, før mamma kom i selskapet, så, så måtte hun leite etter ord hun skulle gi. til meg. Så jeg ble veldig glad i Guds ord. Og så... Og, men så er jeg i Guds ord ikke sant, hele veien. Men så, så tenker jeg, når jeg trenger det, så hopper det bare opp. det jeg ja. trenger. Den rette vitamintabletten eller de rette tingene for meg. Ja. Så, sånn jeg, Men jeg tenker, tenk hvis jeg hadde sittet i fengsel eh, en gang, og Den hellige ånd kunne minnet meg om alt det som jeg har eh, tatt tid for å fylle meg med. Mm. Men nå sitter jeg ikke i fengsel, jeg er fri, men jeg kan bruke det der jeg er Guds ord. Og, og jeg har holdt på at eh, med et ord, ikke sant, Det er at du tar på deg lovprisningsdrakten eh, Hvis du er veldig lei deg, du har mye press og, og, ja. og plager og, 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 Det er ikke godt. ikke sant, Det er mange ting som kommer på. Mm. Så, så tenk på om du har en fin sang som du er veldig glad i. Sånn at du kan begynne å nynne på en fin sang som når inn til hjertet ditt. og så, så blir det som en lovprisningssang. Og da står det at det, at det er amot. Altså, eh, mørket må gå. Ja. Så jeg, jeg tenker mange ganger Oi, det er akkurat den strofen på den sangen, den, den gjør inntrykk hos meg. Den gjør noe med meg. Mm. Så vi er forskjellige når det gjelder musikk. nå, Men eh, ta imot den som passer for deg. Ja. Amen. Og da skal vi få litt musikk her, vi, før vi går ja. videre. Ja. Eh, og det er viktig når vi er eh, motløse eller kanskje litt deprimerte eller, eller sånn, at vi kan nynne på en sang, ja. begynne å synge på salmer og lovsanger. Ja. Ja. Og prise Herren på det. Da, da kommer Jesus nær. Ja. Vi får litt musikk. Ja, det er seierstoner her fra eh, Hans Erik Groth. Med meg har jeg Reidun og Arnold. Ja, det er, dere er jo for å snakke om det, dere er jo givere. Dere er jo partner med Visjon Norge. Ja, ja, ja. Og jeg vet jo det at Jeg mener, Gud har velsigna dere. Ja. Og dere gir og gir og gir og gir. Ja. Hvordan funker det, Arnold? Ja, det funker jo bra. Ja. For dette... Når vi begynte og så det, hvor viktigheten av å gi til Guds sak, så har vi blitt velsigna økonomisk. Ja. Og da vi var uheldige med bilen, så, så fikk vi en mye nyere igjen og, og hadde råd til det. Ja, ja for at Gud Og, og det, det var jo ikke så fett å drive en kristen bokhandel. Nei. Men, men allikevel så gjorde du det fordi det var også et kall. Ja. Og så når jeg drev butikken, så eh, var det enkelte måneder som eh, Eller ganger som jeg sier til han, 'Bare gi ut pengene. Jeg trenger ikke lønn.' jeg trenger Ikke lønn. Ikke sant? Og, og Ja. Men vet du hva, jeg, jeg tror Gud har et arkiv i himmelen. Mm -hmm sånn at uh, Han har telt mine timer, yeah. så jeg har jobbe gratis. Yeah. Og så En dag så kom det en dame som sa sånn, jeg har et problem. Ja vel, slags problem er det?' sier jeg. Ja, 'Jeg skal selge en flott tomt til en halv million.' Yeah. 'Ja vel', sier jeg, 'men jeg tror jeg kan kjøpe den.' Jeg skal bare spørre mannen min om, yeah. om, om det er greit at vi kjøper denne tomta til 500 000. Og, og det gjorde vi. Ja. Og eh, så, etter noen år vi skrev, det, Dette var den flotteste tomta i Smedaheia i Sandnes. Ja. Så vi hadde advokat som hun hadde kontakt med, som skrev en, en skikkelig eh, kontrakt, kontrakt ja. til oss. Og etter noen år så kunne vi selge den tomta for 2 700 000. Ja. Men så tenkte vi at vi måtte få forvalte den tomten skikkelig. Og bygge et flott hus. Og på, på, noen, måneder, nei, på noen år så tjente vi noen millioner. Vi ble gjeldfrie, for å si det enkelt. Ja, mm. Og kunne sitte med en ja, flott leilighet. Men, men du ser det at mange ganger du Hvis du er i arbeid, eller du gjør en tjeneste, så tenker du jeg får jo ikke lønn for det. Nei, men bare vær ivrig og gjør en god jobb. Og i dag tenker jeg jeg vil inspirere folk som er i jobb. Gjør en god jobb for de du jobber for. Ikke, ikke, Gjør en sånn en god jobb, for jeg må si at fra jeg begynte å jobbe, så har jeg godt, jeg har vært med å starte tre legesenter. legesentre. Jeg, jeg jobba akkurat jeg, jeg som det var mi, mitt legesenter. Men jeg fikk, fikk det på beina. Og, og, og da tenker jeg, Hvis at vi jobber godt der vi er, så blir vi sett over større ting. Mm. Så hvis at, men hvis vi ikke, ikke, ikke er ikke flinke på det, så står vi bare der. Men uh, vær ivrig i jobben din der du er, og vær lojale og, og s, s, vær, Ja, takknemlig for det du har. Så, så vokser du. Amen. Det er, er sterkt eh, å høre. Og selv om dere er pensjonister, så, så står dere på, som før. Men nå har vi reklame. Ja. Og eh, bare ring inn til oss, vi ses. Ja, da er vi tilbake her. Noen lurer på når dere flytter de tilbake til det bygget deres. Selv om da Drammens kommune, formannskapet har Enstemmig vedtatt at vi skulle få lov til å være der to år til, så er det en søknad som vil ta tid, som vi har fått tilbake igjen, for den var ikke, var ikke Helt perfekt. Så det går tid. Men pga. det, hele situasjonen, så har jo vi da bygd opp et nytt studio her i Nedre Eiker, og og så bygde opp da en helt ny hjerne. Altså Hjerne, hva er det til en TV-kanal? Jo, det er den tekniske rommet. Så her har man jobbet i faktisk tre måneder for å få dette da i havn og i boks. Så det byråkratiske systemet som vi har i Norge, det har jo påført oss da, hva skal jeg si, stor skade. Og en stor økonomisk belastning. Men det som vi har bygd her, det vil stå i hvert fall da i ti år. Så vi har da dette bygget nå som vi da i fremtiden også vil eie, kan du si, Visjon Norge. Nå er vi leietagere her og, og, og vil etter hvert kjøpe ut dette her en del av vår virksomhet vil jo vi flytte tilbake i det bygget vi hadde. Når det er klart, men det gjør også det problematisk for oss. Fordi vi har jo leid ut en del av det bygget. Det får vi ikke, så vi taper inntekter på det pga. at de sier at nei, man får ikke bruke det til lager eller til kontorer til en annen bedrift enn da TV-produksjon og da kontorer til TV-administrasjon. Så man kan jo lure på hvor rigide dette lovverket er. Men vi har ikke noe annet valg enn da bøye oss da for da, eh, myndighetene og følge da disse eh, lover og paragrafer og systemer som er. Så eh, Vi er så takknemlige for det er en stor visjon, Norge-familien, for vi vet jo at Ok, vi vet at vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot makter, mot myndigheter, mot verdens herrer i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Og vi slåss da på egentlig mange, mange felt, og det er derfor det er så viktig med forbønn. I en tid som, som denne, ja. fordi vi merker det. På, mer eller mindre på kroppen, denne da kampen. Nå i morgen, så er det da 8. mars. Det er kvinnedagen. Men kvinner, vet du De som er hellige, gudfryktige, de driver ikke og demonstrerer på kvinnedagen om kvinners rettigheter, fordi de har sin rettighet til Kristus. Og derfor er min kone og Astrid og flere andre De er da oppe på gjestegården og har Våkn opp-debora, som er én gang i måneden. Og det skal jeg anbefaler at du tar deg en tur der i morgen istedenfor å liksom gå i 8. mars toget Kanskje vi skulle begynne også at, Har du hørt om mannsdagen? Liksom? Eh, nei, men det blir jo verre og verre. Kan du si Vesten? Så blir jo mannen mer og mer undertrykt, kan du si. Ja, mannen får mindre og mindre å si, kan du si samfunnet. Eh, så bare for, å, bare for å ta det. Eh, så det er nå til helga. Neste helg, femte og 15.16., så har vi da kvinnekonferanser på. Hallingskarvet, hvor da Unni Fredstad og da Randi Filtvedt Johansen er. Da, neste helg på Hallingskarvet, det er stort sett fullt. Jeg ringte opp til Steen i stad, og han sa det var en tre-fire rom igjen. Så du er hjertelig velkommen der. Hvis du ikke vil på kvinnekonferanse, så skjer jo også dette med Oslo Symposium. Inne i da Oslo kongressenter, eh, altså LO hovedkvarter. Det som er Arbeiderpartiets eh, og LOs bastion. Eh, Oslo kongressenter. Det er da den 15. og 16., altså fredag og lørdag. så er det. Og Visjon Norge, vi vil jo være der, med der. Det blir jo interessant, Alle, alt det som da rører seg i Norge. Og vi er veldig glad for det, at også kristenfolket er da involvert i da reformasjon i dette landet. Så vi bare anbefaler det på det sterkeste. Der er Siv Jens med, der er Ropstad med og andre. Jeg er med der også. Og vi deler Kåre Kristiansen-prisen blir delt ut. ISARs nye ambassadør til Norge, han blir med der også. Han vil også være gjest hos oss her i Visjon Norge den dagen før. Faktisk. Så det er noe av det som skjer. Det andre som skjer, det er det at vi har partner Osetreft i Flekkefjord, vet du. I neste på tirsdag. Og så er jeg da også i Vennesla da på neste onsdag. Eh, altså kommende onsdag nå. Så du er hjertelig velkommen til å komme der. Vi drar jo rundt og har parter og setreff for å hilse på deg, se deg inn i øya. Og så er vi så takknemlige for alle de som er rundt, eh, forbi i Norge og Også utlandets færøyene. Vi vil ta oss en tur til færøyene, for vi har mange partnere på færøyene. I hvert fall så har vi 90 stykker som støtter oss på færøyene. Det vet jeg. Så vi vil også da komme dit. Fordi, mm. du vet, her sitter vi yeah. i, i, sto, i stua vår, yeah. for å si det sånn, i studio, Arnold og Reidun. og så Tenk, vi er noen som er der ute. Yeah. For vi snakker jo til en to, tre, fire kameraer her! <laughs> yeah. Så, så da er det alltid så herlig å så komme rundt og høre da disse fantastiske vitnesbyrdene om hva folk har da opplevd. Yeah. Uh, og vi får jo tilbakemeldinger. Telefoner. Også om eh, at folk har blitt, har blitt frelst yeah. yes. har it, eh, blitt frelst gjennom gjennom Noen IT og eh, så det. det Så er godt å høre sånne seiersrapporter. Yeah. Mm. Ja. for det det, det er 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 jo jo ofte det, Arnold, at at folk ikke, på en måte er kanskje litt og tenker sånn, så at, ja, det jeg har opplevd det er jo ikke så viktig. Ja. det er Noen ganger sånn. Ja. Ja. – Ja. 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 – Og så og så... Jeg tenker på at du som er ensom, og kjenner at jeg er så ensom. Jeg vil si det at jeg vil være din venn, jeg altså. Nå bor jeg i Sandnes. men... Men det, når vi går tur og sånn, når vi går ut i frisk luft eller går så at vi er, altså, Det vil jeg helse dere til. Vær litt obs og vær litt vennlige når dere går ut der dere går utfor. Alle trenger et lite smil eller hei eller Bli sett. Men jeg vil si til du som er ens, en, ensomhet. Nå er du venn med Visjon Norge, og du kan skru på knappen og og være med og, og gi og, og be og Ja. Og være takknemlige for at uh, du kan få det rett inn i stua, mm. programmene herifra. Når du skal til Pakistan, og hva, hva, hva skjer der? Ja, altså det skal være et kvinne kvinneseminar. Ja. Og da ringer Markus og sier at 'kom ned', og så Så jeg har vært så mange ganger i, eh, i Pakistan. Ja. Men eh, det er jo fantastisk at vi har tv 24 timer i døgnet der òg. Ja. Hos din venn Markus Fida. Mm. Og, og vi har 900 menigheter nå. Og Når 900 menigheter over hele Pakistan lyser opp, så kan mange springe og bli berget der inne, som er under press. Og sånn. Og menighetene er i kronen fra litt små til store, men, men de, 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 de er akkurat sånn som så deg. De, de vil hjelpe folk. Så veldig mulighet når vi har 900 menigheter. Og det lyser i byene og på, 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 ute på landet. Så jeg skal Jeg håper at de kommer opp, til, opp til Islamabad nå, en tur, at vi får noen dager og å være på besøk i seks menigheter. Og, ja. og besøke vennene våre der nære. Ja. ja. Så spennende. Ja, så det er spennende. Det, det er skjønne folk. Og, og, og ja, så, så Det er et mirakel. Ja. Amen. du er ikke med til Pakistan? Jo. Eh, ja, ikke du er... denne gangen, men, Nei, men, du har vært... men uh, vi har vært stort sett uh, i november hvert ja. år. Ja. Og da har vi deltatt på, på ".Graduation", som de sier, altså avslutning på bibelskolen. Ja. Og da er det veldig stas. De, de kommer med sånne firkanta hatter. Og, ja. og um, så får de da et, et vitnemål på at de har gjennomført bibelskolen. Mm -hmm. Og mange av de blir da pastorer eller evangelister etter hvert. Ja. Ja. Og det er en ca. 100-150 hvert år som blir utdanna. Fantastisk. Og den skolen til Markus, den, den kan altså Helt opp til doktorgrad kan de komme der. Ja. Så, så det er liksom ikke bare en bibelskole på ett år, men det, det kalles for Pakistan Theological Seminar. Ja. Så det, det er faktisk et slags universitet i, i um, Guds ord, kan du si. Ja. Så bra. Men de, de, de misjonærene som kom opp til kongen eh, på palasset Ja, den historien hørte vi eh, sist ja. vi var der. Vi var på en omvisning faktisk i et svært, eh, svært sånn kongepalass mm. fra den tida da de hadde eh, Før kolonitida, da de hadde konge. Og um, denne kongen var av og til i Lahore. Og så kunne han forflytte seg til eh, Delhi, tror jeg det var. Yeah. For India og Pakistan var jo ett land i den tida. Yeah. Men eh, iallfall så var det tre spanske misjonærer som kom til Pakistan. Og de ba om å få snakke med kongen. Og det som da skjedde, var at eh, det var han guiden som fortalte dette her, som viste oss rundt. Og Det som skjedde, var at disse tre misjonærene leste Bibelen for kongen i tre dager. Mm. Og så sa kongen uh, at nå, nå har jeg hørt hva dere har å bringe. Så da kan dere etablere virksomhet hvor dere vil i hele India, som det heter den gangen». Mm. Så det var veldig inspirerende å høre. At det ble lagt et grunnlag. For evangeliet i Pakistan for mange år siden. Å mm. oh, ja. Og så er det godt at det er Jesus sitt blod som renser seg ifra all synd. Og når du hører det, når du forkynner det nære Og det kan du forkynne i Norge òg, at vi må ha blodet. For det renser seg ifra all synd. Amen. Og, og nå vet du hva? Det er så sterkt når du blir født. Så er du berøring av blod og vann. Mm. Og når du blir født på ny, så må du være berøring av blodet. Påkalle Jesus sitt blod, for det er det som renser seg ifra all synd. Mm. Hva skal vi gjøre med synden? Ja, få det vast, med Jesus sitt blod. For det renser seg fra all synd. Og Mange ganger så, så tenker jeg på at i Jesus sine sår er det legedom. Ja. Og da sier jeg det at det, det som trenger legedom, da bare legger jeg det inn i Jesus sine sår, for der er det legedom. Og da blir det, blir det mest som at du, du legger Før tid så lar i tida la vi mye kjøtt til bløt noen dager. Men, så tenker jeg det Samtidig, så hvis vi er syke, så kan vi legge det inn i Jesus' sine sår. Og la det ligge der til oppløyning og til legedom. Amen. Ja, Ja, men det er, det er sant. Og kanskje du ser på nå I kveld så kan du jo ta imot Jesus som din Herre og Frelser. Kanskje det vi snakker om, er gresk for deg, eller spansk, ja, ja. eller du ikke forstår noe av det. Men Evangeliet det er en Guds kraft til frelse. Når du tar imot Jesus og sier ja til han, ja vel, så skjer det et under i ditt liv. Så hvis du ber denne enkle bønnen etter meg nå, så skjer det et mirakel. Ja, at du blir født på ny. Ikke utvendig, men innvendig så blir din ånd født på ny. Så Be denne bønnen etter meg nå. Kjære Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv, så sier du det. Kjære Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Til å bli min Herre og frelse. Til å bli min Herre og frelse. Takk at ditt blod, Jesus, det renser meg fra all synd. Takk at ditt blod, Jesus, det renser meg fra all min synd. Takk at jeg kan Tro med hjertet og bekjenne med munnen at du, Jesus, er Herre nå. Takk at jeg kan tro med hjertet og bekjenne med munnen at du, Jesus, er Herre nå. Takk at blodet, Jesu blod, renser meg fra all min synd. Takk at Jesu blod renser meg fra all min synd. Og takk at jeg nå er et Guds barn gjennom troen på deg. Og takk at jeg nå er et gudsbarn gjennom troen på deg. Så døp meg med Den hellige ånd og ild akkurat nå. Så døp meg med Den hellige ånd og ild akkurat nå, og led meg på dine veier. Og led meg på dine veier. Amen. Om du ikke ba akkurat de orda der, men du påkalte navnet Jesus, Jesus, ja vel, da skal du bli frelst. Sier Bibelen. Da skal du bli ja. Amen. Han har Amen. gjort det enkelt. Ja. Det er, lett, det er enkelt. Ja, det er veldig enkelt. Ja. Kan jeg fortelle en liten ting? Da kom en, en mann, og så hadde han med seg en som så ut fengsel. Og så ville ikke han gå tilbake til fengsel. Han kom inn i butikken. Ja. Så sier han eh, så hadde tog han ut 'Reidun, vil du hjelpe han?' 'Far, jeg får han ikke med meg til fengsel nå.' Og det kunne jeg jo mest forstå, det var ikke kjekt å reise til fengsel. Så jeg gikk jeg bort til han, så begynte vi å gå i butikken. Så sier jeg det til han. 'Du, hva heter han der han er sønnen til Gud?' Så ble han så overgitt da, at jeg spurte om det. Så sa han, 'Jesus.' 'Ja vel, sier jeg, nå har du sagt Jesus.' Og det er noe med navnet Jesus. Ja. Og så vet du hva som bare skjedde? da noe, Han ble født på ny! Han ja, påkalte ja. Jesus uten Og så ble han frelst momentant. Og så han så hadde han med seg fra fengsel. De, vi satte oss ned på et bord og snakte, og Da tok han telefonen og så ringte han tilbake til fengselet. 'Jeg beklager, jeg er en time forsinket, men jeg er på vei inn i en kristelig butikk nå.' Og de har bedt for meg, men jeg er på vei. Og han vant mange mange mennesker som kom til troen pga. han. Men jeg måtte si det til han. Vet du hva? Jeg lurte deg litt, sa jeg. at jeg bare, Men jeg tror det var Den hellige ånd så, så jeg fikk det. For jeg har aldri ja. gjort det før. Men hva het han gutten til, til Gud? og Da sa han Jesus og blei redda. Wow. Det yes. var <laughs> kraft i Jesus. Da. Det er kraft i han navnet Jesus. Og så, og så en annen som kom inn, han eh, var uteligger, og så var det en som hadde fanget ham opp og sa han, kan du be at om eh, skal bli kristen. Og så sa jeg ja, kom igjen, så skal vi be en frelsesbønn. Og så satte jeg meg ned og skulle be med han, og hver gang jeg påkalte Jesus et navn, så sa han takk, Gud. Han kunne ikke si Jesus. Og så satt jeg der og så, tok jeg, så tenkte jeg inni meg nei, nå kommer ikke han igjennom. For han ville ikke påkalle Jesus sitt navn. Og Så bare begynte jeg å slappe av og så begynte jeg å nynne noe mildt. sånn, takk takk Jesus, tak Jesus. Og plutselig så kom han gjennom at han påkalte Jesus sitt navn. Og han hoppet opp og begynte å, å klemme, som vi sier på vestlandet. Til alle som var jeg i butikken. Det bare overfremte han med kjærlighet. Så var han òg redda for evigheten. Ja. Men, men Da tenkte jeg Gå det igjennom. Men det gikk igjennom til, til seier, altså. Det ble et mål for, for, for han. Ja, det er så enkelt altså, å påkalle navnet Jesus. Ja. Fordi Gud kan ikke frelse noen. Nei. Og selv djevelen tror på Gud, og han skjelver, men det er i navnet. Ja. Over alle navn som Det er frelse. Det fins ikke frelse i noe annet navn. Og jeg vil ja. si det at uh, Ta imot dette i kveld, at du, uh, det er et navn som over alle andre navn, og det er Jesus. For plutselig kan du komme i vanskeligheter. Og da må du være klar på å påkalle Jesus sitt navn, for da kan du bli frelst. Amen. Ja, ja Ardal, hvordan ble du frelst, da? Ja, jeg er jo vokst opp i en kristen familie. Så jeg har gått i menigheten fra jeg var bitte liten. Men når jeg nærma meg sånn 15-16 år, så kjente jeg det at jeg er nødt for å ta en avgjørelse. Og så var det påskestevne i Klippen Sandnes. Og da gikk jeg, så sier jeg til Gud at jeg klarer ikke å reise meg opp og gå fram. Så da må du reise meg opp. Og plutselig så bare helt automatisk så reiste kroppen seg opp og jeg gikk fram og ned i bønnerommet. Eh, ja. Ja. Så, så det, da tok jeg en avgjørelse, at jeg ville følge Jesus. Ja. Eh, men så gikk det noen måneder, og jeg eh, Tvilen begynte å komme, de gode følelsene var vekke. Uh, og sånn. Men så, så kom jeg på et møte Det var i en annen menighet. Og Der uh, uh, skulle de be for syke. I slutten på møtet De oppfordret alle syke til å komme fram. Uh, så gikk jeg òg fram og så sa jeg at jeg, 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 jeg er ikke er frelst, for jeg følte liksom ikke at jeg var frelst. Så... Så sier han, taleren da høyt at det her var en modig ung mann som ville bli frelst. Jeg var 16 år den gangen. Og eh, Så ba de fra flere og de tok meg litt til side. Og det kom noen andre og ba fra meg. Og det var ei dame som spurte har du lyst til å bli døpt Din hellige ånd. Ja. ja, sier jeg. Ja, sier hun, da skal du åpne den munnen hvitt opp, og jeg skal følge den. står ja. Og jeg sto og åpna luken, og ingenting skjedde. Nei. Så sier hun ja, men 'hvis du skal tale ei tunge, sa hun, så må du jo bruke stemmen'. hvis du skal snakke. Ja. Og så setter jeg stemmen til. Plutselig så var det en kraft som greide min tunge, sånn at det, det ble tungetale. Og da Fantastisk. kjente jeg det at nå har Gud døpt meg i Hellig Ånd. Samme hvordan jeg føler, så vet jeg at jeg er frelst. Amen. Så det som var ikke, Jeg var nok frelst fra den påsken jeg tok avgjørelsen. Men jeg følte det ikke sånn sjøl. Ja. Men jeg mangla det som de kaller frelsesvisshet. Det er kanskje et vanskelig ord for mange. Men jeg var ikke sikker på om jeg var frelst. Men så fikk jeg Den hellige ånd, og da var jeg sikker. Ja, det er tegnet på at vi er frelst. men... Det er jo først og fremst Guds ord som sier at alle de som tok imot ham, kan retten til å bli Guds barn. Med. Tusen takk at dere var med her i Studio direkte. Og må Gud velsigne din tur til Pakistan. her. Da skal vi få litt musikk, og så har vi masse bønnbjørn også, som vi skal ta den siste halve timen.